Velkommen hit, Marco. Å, det er så godt å ha deg her, Nord. Stor er du også blitt. Ja, fint å være. Hvordan er Oslo? Oslo er bra, det. Spiller du i bandet lenger? Ja, eller også. Vi øver ikke så mye lenger, da. Men jeg er ganske trøtt, jeg, så jeg tror jeg går og legger meg av og til. Ja, gjør det. Går det bra, eller? Slo du deg? Hallo? Hei. Går det bra med deg? Ok. Jeg heter Martin. Hva heter du? Du kan ikke prate, altså. Hei, Martin. Hei. Vet du hva dette betyr? Nei. Du er flott. Ok. Kom og hjelp meg med oppvasken, du tørk. Og Synnøve var ei fin jente. De er nettopp flytta hit. Ok. Hun liker trær. Jaha. Jeg tror hun prater med dem. Jeg tror jeg skal spille. Ok. Martin, nå skal vi dra. Ja, jeg kommer. tilbake senere? Självklart det.